da dumt da? Jo det, men det, vi kan ta litt pølser og så kan vi prate litt om dette her. Vi kan jo da grille noen pølser og så kan vi se hvordan vi skal løse dette. Dæven. Ja, ja. Du har vinsj, du? Ja da. Ja. Det blir bare hvem som skal gå uti da, for å hente den. Jeg har jo en diger internasjonal her, og en Dodge, så jeg... Ja, da. Skal du... Hva er det rådgjøp på andre dia? Ja, jeg tenkte på, for jeg kom andre veien. Ja. Og da... Jeg kom ikke så langt som du kom der.